her til Camp Villa. Her litt mer opp og ned. Litt vanskelig terreng. Det jeg mener han har pekt ut at det plassen, så det betyr at vi skal omtrent rett ut her. Han skal på staten, men rett ut her da. Hvis ikke det en visuell... Ja, her det ikke noe. Jeg tenker at den litt staden her, det betyr det. Det ikke sant, hvis han står der oppe av bildet, så ser han det så godt. Det det som forsvinner i bak. Hovedstaden, hvis du ser det. Oh,
Det gjedde du? Ja. Første kastet. Inne ved sivet så satt den hit. Halv kilo, nei halvannen kilo så sannsynligvis. Kanskje halvannen kilo. Ja, kanskje. Ja, bra. Men det var det, virker det som. Plutselig så... Så skjer det. Hytta var så lite, du kunne ikke vært så mye brønn i denne hadde. Jeg liker ved hytta til Gøss, og her er den hogd seg ved. En stokk som har vært inne i hytta. Der er surret en blekkboks rundt, så han har brukt den til, det ikke godt å vite. Det var skikkelig. Han har tatt livet sitt, hengde maten på. Roy står med del 2, han lå på bakken. Den ved som skal legges en stokk oppå. Hytta til Gøss, og rett over eskeren her, så da politiet seg med en hytte. De ville holde utkikk etter ham, fordi at han, det var illegal sprit til pelsjegerne. Så. Men det kan jo skrive at vi avslutter med å spise litt måke. Ja, vi kommer til å... Det må du gjøre. Ja, ja, selvfølgelig. Vi må jo få med oss litt måkebord med til kveld. Ja.
Måkegourmet. Ja, dette altså måke. Det alle fire måkenappene her nå? Ja. Ja. Skal vi ta også... Det er fire måker. Skal vi lage litt sausstim? Saus? Vil du ha det, eller? Skal vi bare spise den sånn? Nei, jeg tar gjerne sånn, men hvis dere vil ha saus, så gjør vi det. Ja, det bare for å altså, lage en type sauté av det. Hei! Hvor vi på vei nå? Nå skal vi til Whitefish Lake. Det blir vår første gangprøve. Så... Målet der? Ja, vi skal over vannskillet. Og på det amerikanske kontinentet, nordamerikanske kontinentet. Og til Whitefish Lake. Og Whitefish Lake er fordi det er Telons kilder. Så det er litt... moro å ha vært der. Det er nesten litt mytisk, sånn ifølge Ingstads bok. Litt myteomspunnet sted. Ja. Der er det ånder og det som er. Og stor fisk. Ja. Og stor fisk. Og stor fisk. Veldig stor fisk. Lake trout og gjedde og sikkert harr og det som er. Ja. Så... det blir bra. Så det gleder vi oss til. Så har vi Sysselmannen. Norsk flagg. Yes. Vi erklærer norsk territorium. Yes. Og de som vil ta det fra oss, de må ty til våpen. Ja, de må det. Det blir harde kamper i hvert fall. Da går vi til Whitefish Lake over tundraen. En 10 kilometer kanskje vi skal gå. Da er gutta foran. Det er det nordamerikanske vannskillet. Her går det. Til høyre. Ender ut i Atlanteren, og det til venstre havner i Stillehavet. Hva er det? Kunne du tatt med ATV, for faen? Her kunne du tatt ATV, ja. Jeg kommer fra. Ja, det er køyre. Ja. Det var en fisk. Whitefish Lake. Det kommer lenge siden.
bestandig I regnsporet. Ante ikke hvor jeg var, grep bare hardt om sleden og lot hundene fly. Lenger og lenger bar det inn gjennom den endeløse hvithet som fløt hen I et blendende solglitter. Timene gikk, og hundene tok det sakke på farten. Jeg var lest. Sakke på farten. De orket ikke stort mer. Da kom det meg det meningsløse I det hele. Og piner den siste kraft på denne håpløse jakt I stedet for å fortsette mot syd, hvor vel en rimelig utvei måtte by seg, og hvor vi kanskje ville finne de hvite pelsjegerne sitte. Jo mer jeg tenkte, jo argere ble jeg på disse forrykte indianerne. Det fiskens bane. Yes. Godt jobba. Den. Den her ligger. Her begynner å bli en sånn big pike størrelse. Etter hvert. Her, oi. Dette er bra. Dette var bra. Ja, dette er min første gjedde ever. Ja. Nå I dag, så det min første gjedde ever der nede. Fisker ikke gjedde mye. Nei. Der ligger en kusine, alt jeg på siden, ja. Ligger nede her. Var det jo gjedde, ja? Ja, hun ja, ikke fullt så svær, men det ikke så voldsomt langt unna. Nei. Nei, det gikk rart, det blir gjeddekaker I kveld. Det blir saker, vet du. Ja, du har skutt første fugl og fått første gjedde. Yes. Dette en bra tur, vet du. Ja. Verden. Han jobbet med den I, det tok hvertfall 5 minutter. Ja. Ja. Det fett, vet du. Ja, den hatt det godt. Så den jeg har, den her fisken var så feit. Men din lillebror, det Thomas. Fisken der, den svær den også. Ikke på langt nær til denne og den jeg tok. Nei. Men det nok av gjedde her nå, til at vi får bra gjeddemiddag. Men vi gir oss ikke nå. Dette jo gøy. nå moro begynner. Ja. Nei, det ikke noe vits å dra båten til Lofoten en gang. Og det betyr at du må ha det rett før du drar, da må du ha det med kjæringen. Ja, ja. Nei, nei, det seriøst det. Ja, ja, ja. Ja. Så sånn, I sånn gammel tall, da var det virkelig renskjul du hadde. Ja. Men fersk tall, det det beste. Enkelt og greit. Så det spørsmålet, Erling. Har du ordnet det halv før du dro? Ja, det skulle gå og vært greit det altså, men nå ser jeg det hjelper ikke noe for min del.
Nei, nei. Nå kan han komme fort. Ja, alle eller? Jaha. Vi skal være så lenge at det kan hende at vi blir gammelt halv før vi er ferdig. Det blir det. Ja, nå gjør opp altså 20 kilo gjedde til sammen. Hvertfall. Ja, nesten. Ja. Nesten. Nesten. Den største vårt. Ta den kniven, det er jo ferdig til å bære dette. Under kamp på fjøla. Ja. Det blir fullt av grus. Faen, det er jævla droge. Det er jo et helvete å holde. Det er din? Ja. Hvor mye var den på? Jeg husker ikke, 4 et eller annet. 4,2. Ja. 4,2, ja. Regnet på, men jeg har ikke. Det var dyrt da, men det var jævlig. Det blir ikke at jeg ikke gjør det, men jeg tenker at jeg skal gjøre det. Hva gjorde du nå, Roy? Jeg tok opp flammene ut på... Både latter? Ja. Samme? Det var skjef. Med større, større flammer enn jeg skjønte. Det var jævlig bra. Det er ikke noe annet å si om det. Det er så rimelig heftig. Sant, det var jævlig bra. Det er bålet, vet du. Fy fader. Dette er tanten, Roy. Her gir plass til fotografen. Han får et kongebilde av sterken han er på vei opp. Jeg har ikke lyst til å miste denne jævlen, altså. Jeg bare bryr tida. Bra minutt, eller? Ja, nå er det jævlig omtrent i sjakk. Og bort på Jan-Erik. Hold da, der skal du få... Du får mange bilder. Det kommer en måte meg, så det er det som er... Åh. Det er bra bort her, da. Stille ut til vannkanten, Jan-Erik. Når du tar bildet, så får du liksom bildet hele, ja. Ja. Hele scenariet. Sjekk den stangen, da. Nå går den bortover, ja. Hva er det? Det er jo jævlig store de som drev inn i landet, vet du? Ja. Denne her kan jeg fort miste, altså. Ja. Den er rekord. Det var en av de som vi så. Ja, det var en av de som vi så. For den var kjøpte. Ja. Da begynner den å vise seg plata, Jan-Erik. Får du ikke dra den hardere? Det er sånn kuter og det som er. Dette er råste jeg har hatt på noen gang.
Ja, den er svær, altså. Jeg ser ikke mye til å ringe. Ja, langt ut allerede, vet du. Kommer han inn igjen. Ja. Denne her er feit, da. Se den da. Vindeværet. Se på den da. Satan. Ikke gå for nærme opp med dere andre, for han blir skremt. Bare la Kim være der. Ikke ferdig, men det er et eller annet i snøret mitt, for det skurrer inn, kjenner du det? Det gnir på snøret, og da må vi prøve å ta den. Gå på andre siden av snøret, Kim. Da venter på at den brusen ryker. Det blir jo god tid nå. Det er ikke noe for å trøtte. Og så går du foran, sånn at du er foran den. Ja, du raser ut med en gang du nærmer deg. Jeg ser den ikke nå. Borte her nå, hvis du kommer hit da. Nei, men hvis jeg går for sikt ut her nå. Men du skal ikke gå bak inn. Nå er den ferdig. Ja, den er ferdig nå. Og nå kommer han. Skal ta han litt nærmere. Det er monstret. Ja, Maurits, ta bildene. Vi har tatt liv av den, og så holdt den. Ja, ja, vi skal det. Det er litt kult da, liker du å ta bildene sånn. Å, fy faen. Så går det opp her, og så tar bildene. Ikke sånn da, nå. Sjekk, monster er rødt nå. Sjekk, monster er rødt nå. Fy faen. Det var et drag. Helvete faen. Sjekkmanns første kastet etter sokken. Ja, det er nok sokken som gjorde det. Sokken som gjorde det der. Kom bort og gru. Ta kniven og så stikk i... Ta vekk hoven. Der. Hvor lenger opp det? Det er ganske nytt det greiene der da, siden der, ja. Reinstyr. Nå er vi på, mot første campen på Tundra-turen. Her har vi kommet over et ulvehi. Det er tøft. Det er tøft. Det er råtøft.
Ja, det fint hørt da. Klokken 16.33.06. Når antar vi at vi, eller tror vi at vi fremme? Ja, det sett vi seg åpne på sted. Hvor langt har vi gått på? Vi ser. Akkurat her nå, nei. Det 2,43 kilometer igjen. Ja, det fint hørt da. Nå har vi kommet på campen, første campen. Og tur rundt til Ingstadkvik. Og vi har vi nesten samboer. Ja, koselig det. Koselig det. Der er den japanske yogaskolen. På camp. Campbøen. Kveldstemning på bøen, første camp. Neilakkjerner og... Neilakkjerner har vi... Samtvedt jeger og hål og... Ja. 250.000 mygg. Hva har jeg ervervet med? Backpackers Pantry er innpatt og... Ja. Risotto med kylling var helt fint. Ja. Ikke sant, Tom? Jo da. Er vi gode og mette? Litt luft i magen, men det takler vi. Ja, du er rett og slett luftig, altså? Ja, altså, nå tror jeg har fått det ut, så det... Så det... Ja, jeg måtte få luftet anlegget litt. Så det er ikke livsfarlig å være i telt med Roy? Eller omvendt? Du skal ikke ha noe lufting i telt. Nei. Roy er jo vanligvis... Jeg håper ikke Roy får en sånn... Nei, vi er jo egentlig godt vant med luft i teltet. Utløsning... Roy pleier jo å være luftig sånn sett, da, men... Ja. Det var et par dager siden, ja. Hva var det? Hallo! Det er egentlig et oversiktsbild. Der, ja. Da er vi på etappe 2. Skal vi si noe, hva heter neste camp? Kaja. Da har vi en same som har blitt med. Samme fine terrenget, nydelig. Nå skal vi ned til litt nedover, også ned i noen skog, og der hvor det er litt mer fare for dyr og liv. Bjørn, så vi må være litt opps. Husker jeg meg i nødvendig. Kautokein og pepper eller noe sånt.
Det er midt ut på tundran. Plutselig så ligger det oaser inni, eller ute der, med trær og daler. Fantastisk flott. På noen meter på utsiden her, så er det helt tundra igjen. Når vi kommer ned i skogen, her er det mye tettere, men veldig flott, tørt og fint. Og vi skal pusse noen elver, og det var ikke så enkelt. Det er tett som bare det. Krise! Treffelig. Det blir nok en grei liten stekemann i dag. Da blir det mat på deg i dag, Peppe. Det var jo voldsomt, da. Nå er vi på vei til Camp Ylva. Her er det litt mer opp og ned. Litt vanskelig terreng. Vi er ferdig med å forlate den oasen vi kom inn i. På andre siden er det tundra. Og nå går vi ut. Den kanten er vi på tundraen igjen. Det finnes da daler med skog rundt. Men vi har altså ligget på en oase. Da går jeg på kveldsfiske ved Ylva. Som er det her. Dårlig forhold forløpig, men jeg er ute til et kvarter, en halvtime, ikke noe natt.
Det samme underløse stillheten over skog og vann, gikk så meget som et rasjende løv, brøt kveldsfreden. Kanskje var det tross alt ikke så bent frem å besnære en elg. Dermed tok jeg en pust I bakken. Jeg burde kanskje raute mer I bass, tenkte jeg ved meg selv. Og ellers vel tiden for små, akkurat etter at skumringen ikke satt inn. Skitta. På denne siden at det en liten litt av det der. Da har vi pakket av Ylva og skal videre til Helge. Etter røy og pisser. Så bare sånn ut I naturen. Uten genanse bare snur seg og pisser. Typisk røy. Nå skal vi begynne søken etter... Plassen til Helge. Den veien. Så veloppdagen blir man etter noen uker.